Sammen med to yngre søstre og moren sin vokste Kjell opp med en voldelig stefar. Det førte til veldig turbulente forhold hjemme, og at han falt utenom på skolen. Også et liv på gata i Oslo med amfetamin og andre narkotiske stoffer. Men alt dette er historie. For i 2010 ble Kjell nykter og kom seg senere ut i det ordinære arbeidslivet. Jeg håper at folk generelt kan åpne øynene opp og se at det er en historie bak enhver rusmisbruker. Mange mener at en rusmisbruker har valgt det selv. Og for så vidt så er det vel en sannhet, men det er ikke så enkelt. Det er som regel en grunn til at du ruser deg. Og begynne å se den at man ruser seg på grunn av psykiske problemer, og at man ikke har psykiske problemer på grunn av rusen. Ettervern generelt burde jo gå mer på brukerens premisser, en litt mer individuell behandling. For mange så er vel det å slutte å ruse seg vanskelig. Mange har ruset seg fra 13-14 alder og kjenner ikke til noe annet liv. Mange sliter av med dårlig selvtillit og selvrespekt, og har egentlig mistet troa på det meste. Sånn som jeg hadde aldri troa på at jeg skulle komme ut i noe ordinært arbeid noen gang. Når jeg ble fortalt fra A-etat at nå skal du ut i jobb, så sa jeg funker ikke, kommer aldri i jobb. Men i dag så jobber jeg som nattevakt på en fellesstasjon i ordinær stilling. Jeg fikk den rette oppbackinga. Var det på juleboka, for jeg var med på 2000 julene. Jeg var jo en av de første Er lik Oslo-selgerne, som første gangen kom ut i 2005, ble jeg selger nummer 177. Og det ble jo da en ny hverdag for rusmisbrukeren i Oslo. I stedet for å sitte med tiggerkoppen, så ble det da et litt bedre selvfølelse å stå og ha en jobb, selge blad. Men jeg liker Oslo, så ble det jo enklere å komme i kontakt med mennesker. Det var jo enklere for dem å stoppe opp og prate, slå av en prat. Om de ikke alltid kjøpte bladet, så var det jo liksom, handlet jo om å bli sett. Det er godt å være tilbake på banken. Jeg håper at foreldre kan begynne å våkne opp og begynne å følge med barnet sitt, ungdommen, og ikke synes at alkohol er greit, i hvert fall ikke før de er 18. Alkohol har ingenting med 15-16-åringer å gjøre, og alkohol er som regel inngangspartiet til de aller fleste rusmidler. Etter jeg levde stort sett hele livet innen rus, da. Begynte å ruse meg da, som 15-16 års alder, som sagt. Det har vært mye til og fra gjennom hele livet. Det er vel kun tennene mine som har blitt skadet. Det er jo ikke en tann i munnen som er ekte. Mange andre er ikke så heldige. Jeg kjenner de som har måttet amputere bein og armer. Og dødsfall er en sannsynlig konsekvens hvis den ikke slutter. Det er mer sannsynlig at du dør av det, enn at du kommer deg levende ut av det, faktisk. Som rusmisbruker så har du jo et liv i kun stress og jag. Og vi blir jo stort sett jaget rundt omkring. Vi sover i parkeringshus og sover på T-banestasjoner i oppganger der. Men det er alltid på... Du vet at du blir jaget, så du får aldri sove ut. Jeg skulle ønske at det ble satt mer fokus og gitt mer informasjon til barn og unge allerede i tidlig alder enn det er nå. Gjerne starte i 6.-7. klasse. I 8. klasse så er det allerede for sent. Mange som jeg kjenner i dag starter ruskarrieren i 13-14 års alderen. Og noen av nyttemidlene er da kanskje å bruke oss som har erfaringen. Vi som har hatt rusproblematikk og greide å komme oss ut av det, som da kan fortelle og advare utifra våre livshistorier. Jeg mener også at det bør bli mye enklere for folk å si ifra. Ser du at du sliter hjemme hos naboen, så tør å si ifra. For magefølelsen pleier som regel å stemme. Og det er bedre at du sier ifra en gang for mye, enn at en barn skal lide i alle år.